rikssvømming med Martin Rosenhild, André Gregussen, Sondre Urdal, Magnus Oren. Det OI sitt første lag med Martin Rosenhild, som fast ute her. Har fått en klar ledelse. Nærmest er det Sondre Stantnes Urdal. Spør oss André Gregussen ute da. Inne her på 25-38 av Martin Rosenhild på benkladetappet. Andreplassen er det Bengt Sommer som har, og tredjeplassen er det Tim Sør som har. Oppnå frisvømming, Bengt Bang på OI, Bjørn Sør og Sander på Tim Sør. Nikolaj Sør og Bøl, men det er Bengt Bang, og det er OI trekker enda lengre fra her. Og det kommer inn her på 53-13. Og vi har en dystetappe på, Bengt Bang. På 27-75. Og Butterfly her ute med Ui og Brian Bensling. Så ser vi også at barnummer 6 på vei oppover 20 centimeter mot oss. Så kjører vi barnen opp til andre plass. Har vi Brian Svonger som er her med tredjeplassen. For Gunnars Bøy, Norskaker, Erling Syresvenli og Magnus Sahara. Og Tim Sør tar fjerdeplassen.